hero has a cape, has a cape, has a cape. Rhino hero has a cape, he can fly. Rhino hero has big feet, has big feet, has big feet. Rhino hero has big feet, he falls down. Hello. Okay, Rhino Hero. Det litt sånn, tenker om, hva gjør et neshorn med kappe og klatre I bygninger for? Hæ? Det I hvert fall et kult tema, det skal det ha. Målet med spillet, det å bygge et stort hus, og samtidig så må han Rhino Hero, eller Super Rhino, opp, og ikke rasebygge. Så det handler om å kvitte seg med etasjer for hånd, du har masse kort på hånd, og ikke rasebygge. Og det det. Ja, dette innholdet jeg skal, sånn. Når jeg spiller her, så tar vi et kort, og så får du til å brette det. Det litt kult. Og som du ser, på utsiden, så det på en måte utsiden bygninger, og inne, så har du sånn innvendig inventar. Samme som her. Så det litt kult å se på. Målet med spillet, det å sette et kort på bakken, sånn. Der. Og så skal du legge da veggen oppå, som det, og det. Og så skal jeg legge et kort oppå. Som viser da hvordan neste etasje skal se ut. Det lov til å støtte med hånden mens du legger kortet, men det ikke lov til å bruke to hender på å sette opp. Så neste mann skal da sette på neste etasje. Som gjør sånn. Og så videre og så videre. Etter hvert så begynner det å bli veldig høyt. Og du ser, det skal ikke så mye til før det begynner å vingle. Sett ut sånn her. Og så skal jeg spille et kort oppå der igjen da. Så for eksempel dette. Dette bildet av neshornet på, så da må jeg finne neshornet, skal vi se. Og sette opp der, og uten å velte bygningen. Og så det rister ganske bra nå. Så da må nesten være så god å bygge videre. Spillet kommer litt forskjellige kort som du kan spille ut, disse her. De da effekter. Nå som det ene sier at du skal sette opp han Super Rhino. Andre sier at en annen spiller må trekke et nytt etasjekort, mens noen lar deg spille ut to kort hvis du har et vanlighet. Det her får at neste person til å skippe turen sin, og her ender vi rekkefølgen rundt bordet, hvis du er en to spillere. Så, det liksom det. Kortene gøye. Du kan ikke spille spillere med forventningen at du skal være lur med valgene dine, nei. Kortene der for å skape variasjon og spenning. Sånn som det å skippe en tur, så tenker du ut, da får ikke jeg spilt kortene med den samtidig. Ja, men hvis andre velter det, så vinner jeg i hvert fall ikke de. Så, det sånn, det bare for moros skyld. Og så selvfølgelig når du setter ut Rhino Hero, så det jo ganske kult å finne ut ville velte nå. For det, han ekstra tyngde på en ene side av kortet, han står aldri I midten. Det jo typisk. Men, du spiller ikke spillet for å vinne kortet. Du spiller ikke spillet for å rase bygningen og le av den som raser. Det typisk Jenga. Og her skal du bygge bygningen, og ikke trekke ut noe under. Og det begynner å bli ganske ustabilt etter hvert. Og det bare moro, ren moro. Med voksne så står spenningen veldig høyt, og med barn så spenningen veldig høyt altså. Kanskje kortene litt viktige for barn, men det gøy uansett. Og det veldig spennende også. Super Rhino. Det morsomt spill. Jeg liker det. Det spennende, det lett å lære, så du skal bygge kort. Så enkelt det. Og det omgjør ikke vel til det. Så det masse spenning på, det mye moro, og så tar det liten plass. Det ikke tungt, det kort, det ustabilt, og det sånn det skal være. Og så etter hvert så spiller du liksom, ja, nå blir det sånn kjepphøy. Så begynner vi med den, ok. Setter den sånn. Så vi har en etasje oppå. Ja, ingen problem. Og så setter vi Rhino der. Og så velter vi på første kortet. Første kortet! Ja! Men, Super Rhino. Ja, hallo. Det no-brainer. Hvis du liker sånn enkle dexterity-spill som dette her, så... Ja, dette en flott anbefaling. Men ikke spill for å vinne, spill for å ha det gøy. Greit, takk for at du så på. Så håper jeg å se igjen I neste episode av Best Spill med Takas. Vi snakkes.